Hei, jeg heter far Teresa, og jeg en 21 år gammel jente fra Oslo. Til daglig så jobber jeg som lærervikar, men til høsten skal jeg starte å studere markedsføring. Jeg en jente med beina godt plantet på jorda, men jeg vet også hva jeg vil her I livet. Ting som betyr mye for meg venner, familie og barn, og så også trening blitt en utrolig stor del av hverdagen. Jeg liker å kle meg ganske enkelt og heller style det med noen fine smykker. Da faller valget på smykkene Sobi fra Børre Olsen. Han har unike smykker som skiller seg ut, og det liker jeg.